我们在森林的小房子里面，然后自己带的一些工具做，鸡腿吃。Bra kast. Dette er to store steiner. Se her, Mikael. Den sprekka der, den blir større hvert år. Så blir den større. Og du har den her, og nå er den stor. Så dette kan dette. Det er store steiner bare. Så det er mindre vann. Og da må det bli mindre vann. Så er det litt skummelt, litt vanskelig.这个是蓝莓。挪威的小黑羊，吓我一大跳，我以为撞我来了，哎呀，吓死我了！哎，过来，过来，过来！你别顶我啊！啊！好的。挪威黑色的小羊。再问我是谁呢？应该是我瞎猜的。对我们好奇，然后我们对他也好奇。你看那个，他说：“你开车还不走，别打扰我们。”我们走了。